Hei folk, velkommen tilbake igjen til en ny vlogg. I går så ringte jeg Kaisen Yuga, som tilfeldigvis er rett i nærheten og der jeg er nå på ferie. En eller annen plass på Østlandet. Fortsatt usikker på hva det er. Hva er det heter? Ja, jeg bare så cashet litt på det sånn, ja, og da ble det med til Sverige, fordi vi kan. Og han sa overraskende nok ja. Så nå har det seg da sånn at jeg skal først bli kjørt på en tur som tar sånn cirka en halvtime til Kongsvinger for å møte Dag der. Fordi Dag lurer på om vi kunne møtes der, fordi hvis det ikke var han kjører sånn, altså en jævlig omvei, og det gidder ikke han, som er litt forståelig. Mamma kjører med til Kongsvinger, det går ganske fort, og så bare hopper jeg på med Dag der. Og så stikker jeg og Kaisen til Sverige, så det burde bli gøy. Ok, folkens, da har vi skippet frem hit til Kaisen Yuga sin personlige bil. I dag, hvor skal vi ha nå? Vi skal til Charlottenberg, Sverige! Mens fransk aksang, det gir mening. Gjør ikke det da, Nicolino? Nicolino? Akkurat nå er vi i Kongsvinger da. Ja, vi skal kjøre ut av Kongsvinger nå. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er så jævlig komisk at kjøpsenteret er et sånt Kongsenter eller whatever. Kongsenter, ja. Det er sånn... Dag sa at vi skulle møtes der, og jeg var sånn, den heter det faktisk, det er det kødda. Vi endte på å møtes på Kjella, en maskinstasjon i nærheten av Vinger Hotel. Vinger Hotel, ja. Kun Vinger, ikke Kongsvinger. Hva heter det forresten, Nico, når det er grønne skilt? Hva slags type vei er det? Du som skal ta lappen og greier? Det betyr at det er enveiskjøring. Nei. Jeg vet ikke hva det betyr. Altså, du ser det grønne tallet der. Vet du hva det betyr for noe? Det betyr at det er riksvei eller hva heter det. Nei, grønt er Europa-vei. Ah. Det er bare at jeg skal følge denne veien hele veien til grensen, og så bytter vi over til svenske veiskilter, som er 202. Og da skal vi følge 202 hele veien til Charlottenberg. Ja, men da så. Det er jo stort i Charlottenberg, egentlig. Å, herregud. Har du ikke vært der? Jeg har så vidt vært i Sverige, du. Well, da får du bare prepare your body. Min kropp er klar, tror jeg. Kroppen din klar? Ja, kroppen din klar. Kroppen din klar? Ja. Ok. Tror det. Ok, folkens, da nærmer vi oss svenske grenser. Tollstasjonen er om 3 kilometer. Jævlig fint vær da. Masse finere vær enn Ivan til hvert fall, som bor i Ålesund. Ja, du bor i Volda, så det er jo samme skitten egentlig. Samme skitten. Hva synes du om å være tilbake igjen her da, når du har bodd i Volda så lenge? Litt sånn bob-bob. Hva foretrekker du da? Jeg foretrekker for det meste å bo hjemme alene. I Volda. Riksgrensa 1 kilometer. Her er vi inne. Riksgrensa. Oi. Nå kamera fokuserer. Og der er vi over Sverige. Oi faen, hva faen skjer her? Kameraet mitt fokuserte ikke på skiltet, tror jeg. Ja, men... Ja, whatever. Men ja. Nå var det kø her. Hva er det? Nå er det kø. Kø, ja. Så kunne vi overgrensa, så det er faen ikke. Bokstavlig talt. Se for meg at vi blir stoppet i kontroll på veien tilbake, og så har vi kjøpt alkohol, og jeg bare sånn, ja, den jeg lover, så på kortet mitt, tror jeg. Ja, men så lenge du har med deg legitimt bevis. Jeg har det. Ja, så burde det gå fint. Ja, men så må vi passe på ikke, vi må passe på kvote over, da. Ja. Fordi ingen av oss vet hvordan de faen kvote fikk. Så der, da er vi i Varmlandsland, og er det kommunen? Kommunen? Kommunen. Er det når vi skal hitte opp alle de svenske jentene jeg har fått match med på Tinder? Har du fått faen med svenske matcher på Tinder? Ja, sånn med ei jente. Yay! Eller Vilma, eller hva faen var det? Vilma? Det er så svensk da som får det. Jeg vet det, sånn pretty much. Du er nødt til å være et folk om vi skal snakke med svensker. Jeg tviler på at han forstår meg. Svenske forstår deg ganske enkelt, i hvert fall de på Charlottenberg. Det er faktisk norsk-nordmenn som jobber på Charlottenberg. Ja, men i forhold til dialektene, liksom. Nei, men herregud av meg. Prat engelsk hvis det er så problematisk. Jeg kan gjøre det, men jeg gjør det med dansk også, liksom. Hva helgjør du?
Ok, så nå vi på McDonalds inne på... Flott meg, kjøpsenter. Ja, det hadde vært det, ja. Ok. Jeg var usikker på om det hadde et mer komplisert navn. Nei. Nei, det ikke så komplisert greier. Hva det du spiser, Dag? Jeg spiser fries og hot wings. Jeg spiser McTasty, tror jeg det heter. Jeg skulle egentlig ta Homestyle Juicy, som er en sånn ny burger de har, som er jævlig god. Men de har tydeligvis ikke det her. Hva tenker vi, Dag? Nei, for faen, jeg har litt lyst til å kjøpe noe, men det ikke sånn. Lykke til med å få sånn jævla ninjesverd over grensen. Du, jeg har gjort det før. Har du? Ja. Pleier du stå på den? Du ser den stokken der. Åja, ja, du har vist meg den. Ja, jeg fikk jo den over grensen, vet du. Ble du stoppet den? Nei. Eller om du hadde blitt det. Nei, jeg vet ikke. Det hadde våpen da, sånn teknisk sett, liksom. Ja, det kan ikke bli stoppet. Noe kul butikk der, da. What the fuck? Jo. Ok, så dere lurer sikkert på hva som skjedde forrige gang i filmen. Basically, gikk tom for plass, som om det i det hele tatt er mulig med det gigantiske SD-kortet mitt. Så jeg måtte bare slette her på klipp, men det går fint, så nå burde vi ha masse plass igjen. Så der, Catspawn fra Game of Thrones. Er det Arya sin? Nei, det er Needle, det. Arya sin er Needle. Ja, yeah, right. Steampunk. Hodeskalle møgg. Skal du ha noe her egentlig? Jeg vet da faen, jeg tenkte jeg skulle bare glåme litt, og så eventuelt komme tilbake. Ja, noen... vi kan jo ta mestparten av handlingen på en tilbake, kanskje. Ikke sant? Men jeg sikler litt etter noen ting her, altså. Ja, altså det er kult å ha, men jeg vet ikke helt hvor jeg skal oppbevare det uansett, på en måte. Det er liksom, jeg har sånne ting jeg kan ha ting på. Ok, folkens, så er det litt kule ting. Deadpool, Batman, Trump og Helton. Og så ponderer vi kameraet over hit, og så... Demonetized. Demonetized. Welcome to free content! Oh my god, hva faen? Skjønne. Jesus fucking Christ. Og så har vi blitt stjæla ute i seksjonen, jeg mener, what? Det er ganske kult å se litt ut som disse her fra Game of Thrones, da. Disse her ulvene. Jeg tror kanskje det det. Nei, kanskje bra å ringe oss her, da. Fordi han kaller han på Varga der, hvertfall. Ja. Jeg vet, sorry. Ellers så er det bare ikke fra noe, men et dyr. Beerpong set burde nesten ha, faktisk. A toast to my good sir! Åja, det var kult faktisk. For jeg tenkte at det var sånn fast greie, men så var det flytende sånn. Hvordan fungerer det her, hva spørsmålet? Det er et mykert lag imellom. Ja, jeg ser. Oppfinnsomt. Og så her, donut. Apropos folkens, Game of Thrones begynner faktisk i kveld. Når vi filmer det, det kommer sikkert ut lenge etterpå, for det er det som trenger å redigere. Men ja, jeg er veldig hyped for det i hvert fall. Skru i kommentarfeltet hva dere synes om den nye sesongen. Ganske fint dyr da. Ja. Gekkoen er generelt et veldig fint dyr. Ja, han blir jo betydelig mye større enn det der også da. Men så dere er utsolgt for resten av dyrene her liksom? Eller sånn sånn alle... Vi har en slange også. Vi hadde en skjeggagam, men den solgte de i går. Så det er en sånn vanlig... maisår. Slanger er normalt sett veldig godt å gjemme seg. Han grever seg ned overalt, så det er litt svårt å finne dem, tror jeg. Ja. Men det var det dyret vi hadde just nu. Ja, men det var jo koselig, det var jo koselig for å se, da. Vi har noen sånne her små vannskyldpadder. Det er der, ja. De sitter inne på land der. Og spaden der. Ja. Så de... Der har vi två stycken. Det er jo kule, da. Ja. De er ganska populära faktiskt. Søte små. Ja, de blir typ så här stora, da. Ja. För inte alla som tänker på det här riktigt sa att det är... At de blir større. Nei, kjøper for lite akvarium og så blir de for store, ikke sant? Ja, det er ganske vanlig. Ja. Men vi forsøker jo i alle fall å meddele at de blir betydelig større enn det. Ja. Ja, da får jeg takk så mye. Ja, vær så god. Takk. Hallo. Hva kan den takke oss? Korslig. Ok, folkens, vi er inne på en jaktbutikk nå. Se på litt sånn smektige, så det er våpen der. Den brukte jakt, altså. Daglig og sånn, som vi hadde sammen med et. Men vi skal ha litt sånn... Peteste flashback her. Vi pleier til faktisk innmatt. Novo! Skal vi bare ikke skite oss og se hva som skjer, kanskje? JA! Ok, så vi har et par rifler her oppe. Den buen der så er det nice ut.
gikk jo på buskyting for dem som ikke vet det. Men så sluttet jeg fordi at det er stress. Ville du kjøpt noe hver dag? Hvis vi ser bort ifra faktum at det er for dyrt at vi har lov til å ha dem over grensen. Ikke disse der da. Du ser de? Ja, du må jo ha våpen til rett og sånt. Det må du ha. Ja, åpenbart. Ja, så hvis man tenker med det også i tillegg, jeg tror kanskje, jeg vet ikke, kanskje noe. Det hadde vært gøy. Det hadde vært kult da, å ha med noe. Du kunne jo kjøpt en sånn da, enda en sånn. Jeg liker bare sånn archery stuff egentlig. Ja, du er jo arrow. Jeg er arrow selv. Han bøyen der, Kajsen, han spør om hjelp i en butikk. Og så snakker han svensk. Med han som jobber her. Bare sånn casually, han snakker norsk med henne, så kommer han en ny fyr. Så bare begynner han å snakke svensk. Og han bare gjør det sånn jævlig casually. Jeg skal også skjute mobbaen for det. Skitbra. Se her. Ja. Funker på øring, makrill, alt liksom. Alt. Och sen den som heter Hammer också. För den här är det 3 för 100 på allihopa. 3 för 100? 3 för 100, ja. Eller 3 för 99 då. Det är nästan 100 då. Precis. Mm. Men så här... fiskspray. Funkar det? Ja, sån doftgrej. Ja, för funkar det på inte på hårdheten där. Då är det ju sänkt. Men jag prövar. Förklarar det sig. Va? För att typ plötsligt börjar snacka svenska. Jag bara praktiserar det. Det är lite random för du snackar norsk med en dam och så ser hon andra dyna så först snackar du svenska, skriver sån. What the fuck? Men jag menar du klarar det då sån i svart fall. Ja, jeg har i hvert fall forstå litt. Ja. Ok, folkens, vi er tilbake igjen i bilen. Kjøpt litt forskjellig, litt og kort. Nå skal vi til Nordle-senteret. Nord-senteret, ja. Ja, fordi at vi skal på rett og slett en vanlig matvarebutikk der. Kjøpe litt drikk og sånt, og vurdere kanskje ta en liten stream i bilen. Så ja, jeg kjøpte ikke egentlig så veldig masse... her inne på Sør-senteret. Jeg kjøpte med Spider-Man PS4 fordi at jeg skulle ha uansett, og jeg tenkte det er sikkert billigere her uansett. Det var det også. Ja. Og så kjøpte jeg noe litt sånn dekorativt da, for en gang så jævlig skilt rommet mitt. I tre sånne svarte hodeskaller. Det var sånn der, det er sånn der symbolsk greie da, sånn see no evil, hear no evil, speak no evil. Så det var liksom, holdt seg fra munnen, fra ørene, fra øynene, ikke sant? Så jeg vet ikke, det var litt kult. Og Dag kjøpte en sånn jævla episk cane. Som alltid. Her bak. Så når folk ser Dag gå rundt med en cane der, da vet de at han skal faen ikke fucke meg opp i hjørnet. Ja, vi kan fortelle det før vi stikker da. Så det som fortauet her, så hvis dere ser her, ikke sant? Så var det på det andre senteret, så er det noen fortauer som skilte litt sånn vei man skulle kjøre på. Og parkeringsplassen, så var det en åpen parkeringsplass. Så ser vi bare en sånn bil bare gite over fortauet og bare sånn snagger den plassen. Bare sånn der skikkelig sånn 20 skills. Han skulle la den plassen. Ingenting skulle stå i hans vei. Han kan ikke kjøre rundt og bare være rett over. Bare sånn, ja gitt! Lisa har bestemt seg for å være skikkelig shitty her. Du er jo en silhuett. Folkens som ser på vloggen, vi har nå en stream på Instagram og alle ting. Prøv ut det, @winterofficial, følg meg på Instagram for faen. Det er bare sånn at det er vloggception egentlig. Men ja, Instagram-streams blir muligens en ting. Mer sånn casual-streams enn vanlige streams, men... Sikkert Nico som har mentale sammenbrudd og sitter på Instagram og gråter for å få... Hva det heter... For å få sympati. Fuck you, dog. Det kommer aldri til å skje. Ok, kanskje hvis vi er full. Det kan hende. Drunk streams på Instagram. Instagram er kanskje plassen for drunk. Vet du, det er lov på Instagram. Jeg vet ikke. Nei, det... Tror ikke. Eller... I don't know. Hvor er vi nå, dag? Kongsvinger. Jep. Det er litt av bensinstasjonen i Kongsvinger, gitt. Jep. Altså, basically her i møte dag, bare at det var en Shell-stasjon og ikke en Circle K. Vi driver og skal sjekke opp litt sånn GPS-skitten og sånt, fordi at Dag her er såpass gentleman at han kjører med hele veien tilbake til Tito. Du, hva heter serien nå? Finnskogen. Du? Hva er et annet navn nå på sånn biområde med en Finnskogen, basically? Jeg tror jeg ser sånn... Fan... Hva sa du? Jeg vet ikke, vi burde kanskje sjekke det før vi kjørte hit egentlig, fordi da kunne vi kjørt inn på den delen av grensen kanskje, men... Kirken her er det. Det blir jo omvei for meg da, fordi jeg er jo nødt til å... Jeg er jo nødt til å kjøre tilbake til Kongsvinger fra så ta E6-en. Nei, men mamma og Tore mente på at det gikk an å kjøre på en måte der til å gjøre at du ikke må gjennom Kongsvinger da. At du basically ikke er noen vei. Ja, hvis jeg må kjøre Skreifjellet, det nekter jeg å gjøre, fordi det er så jævla drittvei.
Ja, ok, jeg kan spørre mamma da. Hun kan sende meg for melding den ruta hun snakker om. Eller så kan vi møtes oppe hos... Vi minner du med hjemme da. Nå kan du høre om de er hjemme på hytta, så du ikke står her ute og venter hvis de har låst hytta, liksom. Nei, jeg tror de er hjemme på hytta. Ok, så... da kan jeg møte dem og så høre hva de foreslår der oppe. Ja, det kan vi. Ja, det var en somewhat underholdende blogg, hvertfall. Jeg fikk hvertfall møtt Kajsen her, da. Blogg, ass, det er likevel Preben. Ja, det er jo Preben, ja. Han burde faen vært med. Rående blogg, det er sånn jævla quality muffin content, er det ikke? Han driver med sånn motorblogging og sånt. Ja, quality muffin, men han er på scooter, da. Ja, same shit. Nå lager han smiley av... Ja, what the fuck? Jeg vet ikke hvor godt den skal fokusere på den. Det var jævlig gøy, egentlig. Ja. Lager han smiley av hvert sånn... Blomst, kanskje. Det er en drage. Det er en huden. Det er en huden. Ja, det er med vilde. Vet du faen? Det var så tilfeldig. Litt for... Ja, du, et Instagram-bilde. The world is a strange place. Basically. Mm. Okay. Kom vi til Bjelleklange? Hva? Hva skal vi ha egentlig? Mm. Sikkert maten du har, eller så har du noen vanlig cola? Ja. Så har du en energidrikk. Ok, vi er tilbake i bilen. Jeg kjøpte med eggdelpøse samme i dag, men i lompe. Fann, Lisa, altså. Hva er det som drikker i dag? Coca-Cola Zero. Satan selv. Ja, Coca-Cola Zero, kreft på flaske. Jeg har hjerteinfarkt på boks her, med Red Bull. Jeg vet ikke om jeg har nevnt her, folkens, men... Jeg tåler sånn basically ikke energidrikkleire. Jeg vet ikke hva det er, men jeg får sånn jævlig hjertebank av det, men... Jeg vet ikke, jeg har en god følelse i dag, så det går sikkert fint. Vi bryr meg ikke om copyright en gang. Dette er den beste roadtrip-sangen i universet. Daniel, den er for deg. Saler er broderen. Ja. Hvis Daniel hadde vært der, så hadde han satt og jammet den sangen. Han sitter baki der og bare headbanger så jævlig mange sånne der. Ja. Men jeg blir glad at vi krasjer bilen vår, sånn jeg la Lance Stewart og McTurnoy. Ja.